Og den som sikkert veldig mange har hørt, den med skrivemaskin, det jo en legendarisk sak. Men den som han, den som skal spille nå i dag, der bruker han faktisk da sandpapir av forskjellige finhet. Og gutta i kjøkkenavdelingen, de har da kommet frem på gulvet, ser jeg. De er stolte og rake i ryggen. Og akkurat da i øyeblikket så er det mer sånn snekkeravdelingen, det er jo kjøkkenavdelingen, og de stiller til ren ansiennitet. Ivar står da ute for dere, helt ute til høyre, med 120 papir, såkalt fin papir. Helge står i midten med litt grovere vekkeskiver. Er det 100 papir eller er det 80? Ja, jeg tenkte det. Han var borte i 100 under en øvelse, men det var ikke helt som det skulle. Og så har vi Jan Petter Mikkelsen som er på basspapir. Det kan nok virke som om de er litt småpuss allerede. Den var jo helt fin. Men nå er de så anleggelserige at det er, de begynner snart å kunne ta den der steppestansen til Fred Astaire, så jeg tror vi rett og slett bare hiver oss på sandpapirballetten.